Okay, hjertelig velkommen tilbake til Alexander Oftagerkanon med en veldig spesiell video. Jeg har sett jo tre halvsportere foran her, og både til hvorfor jeg lager denne videoen, det er på grunn av at jeg trekker dere så mye for 100 subs. Jeg vet at denne her ble litt sen, så jeg beklager for at denne 100 subs-versjonen ble litt sen. Men jeg takker dere så mye, alle sammen. Alle dere som har like og subscriber. Jeg takker dere så veldig mye. Dere er veldig snille. Ja. Jeg prøvde litt å legge det til livestream. At vi skulle ha 200 spesial livestream. Jeg skal se litt mer på den. Om jeg kan ordne det. Men jeg er ikke helt sikker om jeg klarer det. Så dette her er da 100 subspesialen, sånn i tilfelle jeg ikke klarer livestreamen, så det er noe jeg kan takke for. Så det var det. Så da sier vi thank you for watching, and like the video, have a great day.